jeg akkurat nå er blitt gjennomløpt av svett i løpet av de siste 5 minuttene, for dette hadde jeg ingen anelse om. Og det gikk en god stund før jeg forstod at det var meg du skulle gjøre. Da begynte jeg å strømme så rikelig på med følelser at jeg visste ikke helt om jeg skulle klare det. Men dette var en ære. Dette var utrolig ærefullt fra folk i bygda og fra kongen selv å bli hedret.